Hallo! Det er Star Wars Battlefront 2 beta, og vi tenkte å teste det nå. Ok, folkens, det som er poenget her er at vi har forskjellige classes. Assault, Heavy, Offiser, Spesialist. Jeg tenker jeg kjører Offiser. Med meg har jeg Hammer og Seamus. Vi skal da spille på lag. Hello! Og etter hvert som gamet pågår, så kan man kjøpe enten fly til å liksom angripe over. Sånn som Battlefield 1, eller for dere som har prøvd det. Tanks! Eller, som vi håper på, å kjøpe en av heltene, spesielt Darth Maul. Men først så må vi drepe for å få nok poeng. Yes, folkens, det kom ikke folk inn i forrige game, så det er det samme opplegget her med classes, men i stedet for Darth Maul, så kan vi være Rey med blåsverd. Det er det vi håper på. Eller Han Solo, men vi har ikke tenkt å være Han Solo, vi har tenkt å være Rey. Da er vi i gang, og det som er på startområdet her er at begge to kan skyte på hverandre fra starten. Det er insane. Vi går til venstre, gutta. Eller til høyre. Ja, venstre. Kom igjen. Må være konsekvent her. Fikker jeg synes, wow, så er det Hammer da, som ikke følger ordre. Line opp og skyt, Håvard. Neida. Yes, officer. Å, her er det folk, tror jeg. Å, det blir skutt her. Kommer dere? Hvorfor løper du først, egentlig? Fordi dere er treige, da. Under oss, under oss. Ok, vi går til venstre, da. Følger dere. Trykker E med en gang, sånn at dere får shield hvis vi møter. Folk her, folk her. Oi. Mange. Venstre. Langs kanten. Ah, jeg fikk en. Med grenade, faktisk. Shit, vi ble sprengt, ass. Wow, alt for det taktiske. Ok, vi har 264 poeng nå, og vi trenger 5000. Holy damn. Ok, vi starter. Bare følg på igjen. Det var en successful nade, ass. Wow. Vi går til venstre, Christer. Eller skal vi gå til høyre, siden vi er på høyre? Hva er vi på squad lenger, da? Hva er alle dager? Vi er i squad. Altså, vi er ikke samme... Altså, vi er... Du kan se grønn, men vi er ikke samme squad nå, fordi vi spawner av forskjellige tidspunkt. Vi møter Håvard da, Christer. Samme squad. Her, rett foran. Fy søren for en aim! Hammer, du så han? Her fremme? Ja. Han døde, tror jeg. Hører ned. Wow. Kommer igjen. Rusher den. Ja, jeg ser den. Hjemme her, prøver å håpe at den kommer. Fy faen, han er vild, da! Hvordan er det man stuper? Aldri ikke sett folk gjøre det, da. Prøv å komme unna her. Det er helt kaos her, da. Nice! Good job! Jeg har bare pistol, vet du! Her bak oss! Dø! Ok, jeg har også turret som jeg kan sette ut. Setter den ut her. Ser du noen? Ja. Her! Ser du den under der? Under? Fy søren, nesten så jeg ikke klarte han. Det er helt umulig å se da, de er... Går i ett med omgivelsene. Og så er de mye mindre nå, så det er litt urettferdig. Men det er faktisk ganske satisfying følelse når du først får tatt dem. Det føles veldig Star Wars ut. Jeg må sprenge turreten så jeg får tatt dem videre. Vi kan ikke gå her. Vi må gå til venstre her. Vi klarte å gå det. Shit, vi er utenfor fordi... Hvor er alle slemme nå? De er... Ja, jeg skulle ønske jeg... Sør er den, tror jeg. Faen, dør så fort, ass. Der fikk jeg gitt mange skjold, ass. Der til venstre der. Fikk ingen da. Ja, det kommer sånn quick time event når du reloader. Du kan reloade bedre. Fy fader! Ok, jeg tar og prøver. Akkurat nå har jeg faktisk 1500 poeng her. Nå går det litt oppover, men jeg tror jeg skal ta og prøve å følge dere mer. Dere lever, eller? Dere lever fortsatt, eller? Ja. Jeg spurte rett etter at du døde. Ikke fortsatt, men jeg leder. Greit. Jeg skulle ønske vi kunne kjøre squad, sånn som i Battlefield, vet du hva jeg mener? At vi joiner en squad, og så er vi der. Der er Belfast. Vi løper. Shit, det er folk her. Så er det holdet å bli sprengt, eller? Kom igjen, Hammer Time. Bak oss, faktisk. Kan vi gå rundt her, Hammer? Det kan vi. Jeg dør. Turret! Fy søren, hold på det, ass. Folk vet at det er her, tror jeg. Du kaster en flash, og så er det ingen som pusher. Det er litt sånn... Var det seriøst turreten som dealte så mye damage? Den har jo aimbot, da.
Det er litt, altså jeg sliter med å vite hva vi skal gjøre. Det er liksom når man er noob i et spill og bare løper rundt og spiller deathmatch, basically, det... Ingen tutorial, eller bare, have fun. Nei, jeg er ikke noe, jeg skal ikke ha noe tutorial her. Åh, nesten så jeg fikk en! Nei, jeg må bytte class, fordi han er offiseren, han skyter så svagt! Jeg ble nesten drept av som offiser. Nesten, det var kodeordet. Jeg vet bak deg, hvis noe skulle skje, Håvard, så har jeg ryggen din. I promise. Dripper av skjold. Nei, jeg fikk en da! Jeg løper mot dere nå, mine venner. Du skulle bladde fram skjoldet i sted, Håvard, når det kom fire mot oss. Jeg har ikke et skjold jeg kan togle. Jeg har raketter og minigun. Åh, sjekk den roboten der, da! Faen, han er heftig da, jeg følger han, ass. Redda ryggen hans. Yeah. Og han ble sprengt. No more robot. Jeg tror den her gjør at jeg kan se folk. Skal reveale, ja, det gjør han. Har du en ting som gjør at du kan skyte folk, eller? Han løp med den feige fyren. Jeg drepte ingen. Ah, det kommer sånn her rustningfyr. Dammit. Jeg kommer ikke til å rekke å få Darth Maul, come on. Jeg tror dette er enda dårlig, altså. Det er helt umulig å vite hvor man skal da. Plutselig får jeg sånn her return to mission area. Ok, vi er på siste stage da. Defender, stemmer det her da. Dette er det feteste stedet på hele mappet, synes jeg. Hvor du skal defende inn her. Jeg går til venstre, for det er der Håvard og Hammer er. Oh shit. Jeg rekker jo ikke å komme frem for de gutta der. Det er ikke greit, altså. Det var Darth Maul, eller hva? Fanget jeg sliter opp med Darth Maul. Ja, han drepte oss ganske lett, kan man si. Kanskje bare ikke finne her, da. Darth Maul! Jeg fikk faktisk ett kill, tror jeg. Ok, jeg har 3000, så jeg kan enten kjøre Wookiee, eller jeg kan spare. Helt ærlig, vi har tenkt å gå for Rey. Vi skal ha en Jedi. Jeg gir deg på å se hvordan det er. Ok, jeg bare stikker og defender her. Vi fikk ikke defendet den venstre siden, den ble lost, så det er siste sted her. Jeg prøvde! Hagla var OP. Ok, vi mangler fortsatt bittelitt. Jeg tror vi har sjanse til å få Jedi'en hvis vi klarer å drepe litt flere. De har 50 liv igjen, det ser du her oppe. Her driver Simus og Belfast og kjemper. Det virker som dere er i samme squad, mens jeg er ikke. Nei, vi bare finner hverandre. Shit, de tar over punktet. Da er det bare Palace igjen. Nå er vi en halv solo. Superior ally on the battlefield. Vi må tilbake. Så får de liv! Jeg går for en jet trooper. Andre kommer han er bra, men. Ja, ok, det er siste forsøk nå. Jeg er utover mot det, jeg gir ikke å spare. Hæ, greit, men la meg se hvor du er da, så får jeg sett på han. Vi må se hvordan det funker. Bak deg nå. Kan du hoppe? Den flyr! Det fungerer ikke med hagle på avstand, så jeg måtte bare legge inn i, ass. What? Fra siden? Vi mangler 1000. Vi har sjans, folkens. Vi har sjans. Det var 2000 poeng, det her. Vi mister det. Jeg kommer ikke til å få! Nei, det er en super battle droid. Er du sær? De biser oss. Jeg må kjøre heavy, for vi må ha en skjold som går inn. People! 7 contested. Nei! Jeg var så close! Og for Rey! Dere, jeg fikk ikke testa noen Jedi i dag. Dessverre, men vi fikk en Jedi testa på oss. Darth Maul. Jeg rekker jo ikke å komme frem for de gutta der. Det er ikke greit, ass. Det var Darth Maul, eller hva? Fanget jeg sliter opp med Darth Maul. Ja, han drepte oss ganske lett, kan man si. Darth Maul! Funka. Got wrecked. Jeg håper dere likte videoen, og dersom dere gjorde det, legg gjerne igjen en like for å hjelpe kanalen. Så ses vi i neste stream eller video. Ha det! Ha det!